veldig gøy å se hvordan sånn fin skjermen blir med blanding av ting i forgrunnen og det virtuelle produktet vi har i bakgrunnen. Når jeg har tenkt på virtuell produksjon tidligere, så tenkte jeg at det var på en måte en avansert green screen. Og på en måte så er jeg jo riktig, men det er veldig mye mer teknikk som må til for at det skal fungere. Og jeg har funnet ut at det er så mye mer man kan gjøre enn hva jeg originalt tenkt. Det jeg sitter hjemme nå er jo definitivt mye mer erfaring og praktisk kunnskap i det faget jeg allerede har vært interessert i. Men tidligere har det bare vært teoretisk og bare kunne se videoer og lese om det og ikke faktisk kunne holde på med det, som jeg synes har vært veldig gøy. Jeg kunne utforske mulighetene mye mer. Jeg har nå satt det med Unreal Engine, det vi brukte for å faktisk lage scenen. Det er virkelig noe jeg kunne tenkt meg å fortsette med, da. Både det med å lage ting i 3D, og få teksturen til å virke mer realistisk ut, for å få virkelighet og det digitale til å blende mye mer. Så det er veldig, veldig spennende. Ja, vi har kommet langt ifra at vi har satt opp en LED-vegg. Vi har jobbet med kamerapakker, vi har jobbet med alt av utstyret som profesjonelt blir brukt, da. Yeah.